Fra Mjøndalen vant Norgescuprennet i Lønnbergbakken på Raufoss i går 1,8 poeng foran 16 år gamle Knut Müller fra Asker, som i Storbakken i Oddnes i dag bekreftet at han er vårt nye store hopptalent. Ove Eriksen kommenterer. Dette er det største lyspunktet i norsk hoppsport i øyeblikket. Knut Müller har vært et kjempetalent siden 12-13 års alderen og er et produkt fra skigymnaset i Bærum. 16-åringen fra Asker er rask til å komme over skia. Han er dristig og ligger der til det ikke er mer å hente. Her hopper han 109,5 meter til 2 ganger 17,5 og 18 i stil. Espen Bredesen var en av utfordrerne til unggutten i Oddnesbakken i dag, og lå på tredjeplass etter første omgang da han fikk 109 meter. Her i sitt andre svev slo han av 2 meter til 107 og 2 ganger 17 og 17,5 i stilkarakterer. Knut Müller har ingen problemer med Espen Bredesen. Kanskje heller ikke med Ole Gunnar Fidjestøl og co. ved neste korsvei. 110 meter blir det i andre omgang. Jeg følte at jeg var bestemt fra bommen og kom ordentlig over. Og så var det bare å sitte, og så kom kanten av tro, og så avventen over kuren, og så kom skia, da var det bare å stå på ned. Men hoppuke eller verdenscup blir det neppe på Knut Müller. Teamet rundt han vil foreløpig holde han vekk fra det store selskap. Øyvind Berg hadde til hensikt å gå helt til topps i Oddnesbakken, ledet etter første omgang og tro skikkelig til i andre, fikk et fantastisk løft og lander på 116 meter. Med fall blir han nummer tre. Ja, hoppet mitt da, det var så å si en perle. Altså, jeg går høyt og underboksa den kommer ganske langt ned på knærne, men jeg sto på helt ned og jeg viste at jeg snart er klar for hoppuka. Det kiler litt i magen kanskje, men det er konkurranse, og da står vi på helt ned. Knut Müller har hatt en moro i hoppbakken i 2 dager. Det blir neppe de siste. Både han og Eivind Berg er klar til å danke ut det norske hopplandslaget.